Hei igjen, velkommen til mine fiskeflur og Bluesman-caven. Kokomontøy over anlegget i dag. Store problemer, dette tredje opptaket jeg gjør. Fy faen, noen ganger så det bare bæh. Men nok om det, vi skal over til døgnflur. Jeg skal begynne med Baetes rodani. Sånn som Irena, så 14 krok på dønn de første. Den går jo over gjerne til 16-18 i august-september, litt andre farver, og spinneren er annerledes. Men vi skal begynne med en dønn, og nytt av året er at vi skal bruke Andresis Micro Polychenille. Han har diverse typer som dere kan se på hjemmesiden hans. Jeg legger link nede i tekstfeltet. Ok, krok Arex 524. Vi ble enige opp, den passer bra. Organza Tan. Bindetråd Semperfly 18-0 brun. Hackle, den light tan, den som jeg bruker til spennspinner og no-hacklandet. Flyright i kroppen, det er nummer 10, som heter så mye som Blue Wing Olive. Se bildet nede. Den vi skal bruke i pakka i dag, den heter, må jeg få med lupen her, Cream Olive har den kalt den. Den skal vi bruke. Brenner rumpa på den litt grann. Som sagt så blir det døgnfluer fremover. Neste gang så tar jeg noen myrdøgnfluer. Og 1-2 filmer i uka kanskje. Og snart så er det jo tida for å gå ut og filme i skaven. Og vi skal sette fluene litt i livet av dem vi har bindt i vinter. Har vi alt da? Jeg tror det. Da binder vi litt. Ok, da setter vi i gang. Da skal jeg få justert luper og alt her. Tråd. Brun 18-0. Kroken. Må jeg vokse av tråden ferdig på forhånd. Nå begynner vi fremme. Den er veldig glatt denne tråden, men den er ganske god å binde på. Skal få frem litt verktøy her. Sånn. Så skal jeg binde meg bakover til hit omtrent, rett på nedsiden av mottageren. Så, den her, den som heter Cream Olive. Skal vi kløppe en liten stjert her, så tar vi lighteren og inn en liten dert bare. Sånn. Bort med pyromanin, så velger jeg den veien hvor den, det er jo litt buvin. Nå har jeg bindt opp en 6-7 fluer, og da tar jeg den som, det som er viktig er at dette er forlengelse av kroppen, så den skal ikke være veldig lang. Så der omtrent, tenker jeg. Fester vi den inn der. Så ser vi. Ja, tror jeg blir greit. Sånn. Der. Da sitter den som kløpt. Så. Av med den. Sånn. Så går jeg med en tur frem igjen, så fester jeg meg omtrent midt på området her. Så tar jeg organsalen min. Så tar jeg en god bunt. Det kan ikke være for mye, og heller ikke for lite, men akkurat passe. Det finner ut etter noen fluer. Skal vi se, der. Organza gir veldig fint skinn. Jeg bruker det mest på spennspinner og sånn, men disse elvefluene her synes jeg det passer helt ypperlig. Det holder til to egentlig, men det er greit å ha litt å jobbe med. Fester inn her. Sånn. Setter den fast der. Går inn og kløpper litt. Der, sånn. Der omtrent, ja. Og så legger vi noen baktørn. Sånn.
skal vi bygge base. Sånn litt. Tvinner jeg tråden min litt. Skal jeg ha med sånn. Bygger jeg meg opp en grei base. Der omtrent, tenker jeg. Ned igjen. Der. Han tar noen 80-tals, og så ser jeg at den står rett opp. Det gjør den. Sånn. Der. Solids. Så har vi hekkel. Skal vi se her. Der. Når jeg minner disse små her, så tar jeg en del som det. Så binder jeg den inn her sånn. Sånn. Så går jeg rundt. Binder meg opp. Så det er en... Jeg skal prøve å få til et tørn. Uten å hekle først, for da blir det minst. Det blir penest da, men det er ikke så farlig. Dette er fiskeflur. Skal vi se. Ja, det ser greit ut. Dette er fiskeflur, så det trenger ikke å vinne noe skjønnhetskonkurranse. Sånn. Bak hit, så skal vi dubbe. Der er en liten tater som stikker opp. Sånn. Dubbing. Nummer 10. Blue Winged Olive. Nå skal jo da dette være toraks. Dette er jo vingen. Nei, men nå skal du høre. Rumpa, bakkroppen. Skal vi dubbe toraks. Bare jeg ser noe her. Sånn. Sånn, og så litt til. Sånn. Dubbe fint og lett. Nå da tråden er... boksa, så sitter dette nydelig. Sånn. Så ser jeg at jeg dekker for noe stor grop her, der. Stram opp igjen. Kom her inn. På hver side. Sånn. Og så ser jeg under. Om jeg skal ha noe mer, tar jeg litt av den som stikker ut. Sånn. Der. Kan legge på en dertel i front. Ikke mye, bare litt grann. Sånn. Legger jeg den opp under her. Som det, så går vi fram. Det ser veldig kurant ut. Så, hekling. Første tørnet. Nå må jeg ha en litt skrått her, da ser vel ikke dere så godt. Første tørnet der. Der. Et tørn. To tørn. Kan ta tre da. Ikke noe mer enn det. Sånn. Gamle måten. Opp med fibra. Sånn. Strammer jeg. Så holder jeg opp. Legger noen tørn her. Sånn. Så er det inn med saksa her og få det er skikkelig ullent nå syne sånn der og så bygger ut litt i huet så var det avslutningsverktøy Der.
sånn. Der. Den siste tar jeg motsatt. Der. Sitter som bare pokker. Sånn. Skjærer tråden. Så er det litt dandering. Det ble ikke så hakka gærent. Jeg kunne tatt ei runde mindre hekkel. Men dette ble bra. Da kan jeg bruke denne her i litt partier hvor det er litt riflet i elva. Jeg pleier jo, som jeg nevnte før, å ha en flue som er litt mer fluffy enn andre til de partiene med litt mer fart. Der. Og så. Zupp, opp med rumpa, gutt. Klipper vi. Der. Ja, vi tar litt til. Der har vi den. Se litt bak. Og der. Baetes rodani, dønn. Den ble dønn bra. Den er godkjent. Neste flue ut blir vel noen myrdønnfluer. Tenker jeg vi begynner på da. Og det blir vel kanskje en i helg eller to uka igjen. Uansett, takker jeg for forfølgelsen. Trykk gjerne på like, kommenter, del gjerne siden, abonner. Så ses vi plutselig igjen. Ha det igjen.